Nærmer seg sakte, men sikkert julsjef. Stemmer det, Flandy? Allais. Med den saldoen. Det så vilt, det. Det så vilt å få det med den saldoen der igjen. Det så vilt, det. Imagine comeback. Det her må jo være decent. Vite ingenting all the way, så derfor jeg redd at det ikke så mye som vi kanskje håper. MK, rett inn! Holy mama! Åh, vi skulle ha premium stå. Altså, hadde vi truffet all the way med noen premiums der. Don't that feel real funky, y'all? We take. We take. For en save! Vi hadde 11 kroner igjen! Det skal ikke være lov. I forgive you. I forgive you. I forgive you. Vi trenger her, og vi trenger der, og vi trenger der, og vi trenger der. Ok. Ok. Vi har tre spins på å gjøre det. Vi har tre spins på å gjøre det. Kom igjen. Kom igjen. Spin. Hvor mye det for Wildland her igjen da? Så det ikke Roman Legion-pris liksom, men det der fortsatt en del. Ja, jeg skal ikke klage på dobling av balansen. Overdobling av balansen. Fem tusen kronasje og del. Ene 1500x på Raytoons, bare når jeg skulle clear balance. Vi hadde bare midt i en turnering, og så bare hadde jeg så lite igjen, så jeg hadde ikke å starte neste runde. Så jeg bare, ok, men jeg ripper den bulten her, boys, og så ripper jeg jo ikke den bulten. Sis. Tenk å starte på tide å være snill med meg. Ok. Kom en tusen til. Oh! Hva har de gitt seg? I like. Og i Superbonus for eksempel, så har du jo mer ways og alt mulig, sant? Det er mye potensial i det gamet. Ah! Hine! Anus! 1000x hit på Fabulous Magus. Fikk du det nå, Vips? Fikk du det nå? Faktisk. Hei, Axiboy! Står det, typ. Vi kan ta noe deadwood spins etterpå. Ikke tenk på det. Og så to stykker den spinnen her da. Hei, Tomba! Står du til? Det klødde i streamingfingeren holdt jeg på å si. Og så hadde jeg ikke stream i kveld, så da tenkte jeg da tar jeg det nå. Den her blir vanskelig.
But it can go. If we work. If we work well. Må nesten ha et spinn med to. Min en per spinn holder jo, men... Hjem! Nå kommer du i hvert fall til peilid. Kan ikke du gå opp der? Så blir det sånn. Sånn at det perfekt i midten. Nice! Ok, da peier du i hvert fall litt. Vi må bare hitte premiums. Vi går ikke videre nå, så vi må bare hitte premiums. Premiums! Åh, det wild! Jeg tror ikke den så aller verst. 1500. And it's a 4K bonus. Altså, her går vi fra 11 kroner til 8K. Don't that feel real funky, y'all? Det finnes ikke. Det fint. Ja! Bonus! Og full ranking. Er ikke det 750? Er det 750? Wow! Det der skulle vi fått i bonus, da. Da hadde alle de blitt wilds. Så lenge vi får wilds. Og får wilds på 4 og 5, da. 4 og 5 reel. Det er så mye value. Hvor mye på hunt? Jeg har sagt, altså egentlig 30, men 25 på. Siden jeg har så lyst til hunt, så godtar vi 25. Men vi har ikke fått mange nok wilds her nå. Der fikk vi en fjerde. Den er veldig viktig å få. Så vi har to decent spins til med nå med wilds. Så kan det bli noe. Det er en insanely good spin. Men det er jo selvfølgelig på nest siste spin. Åh! Så har vi one off! Holy mama! Men! That's a good one. Har vi nå hatt et spin til? Don't that feel real funky, y'all? Og hei, Cookie Man. Står det til? Kommer du inn med bonus? Nei. Riktig. Bonus. Så jeg trenger egentlig at noen hjelper meg med sånt. Det må du ikke være. Bare ikke være cozy. Det er bare ikke være det. Diamond? Nei, diamond. Gold bar. Heilig. Det er decent. Den er decent. 3-4 for det? Holy. 3 wilds nå. Wild eller gun? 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 Oi! Jeg har spinn. Nei, to spinns igjen. Kom an. Vi har så bra multi. Men, it's 5K. Don't that feel real funky, y'all? It is 5K. And we take 5K.